Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer. Det som viktig nå, det å se fremover, se mulighetene og ta tak i det som vi vet vil komme. Du står på. Jeg er så glad! Jeg var allerede i omgang når jeg begynte på sterke stoffer. Det har vært lite oppturer egentlig, vært mye nedturer. Lov, vi elsker klubben, ikke minst. Flott er mål, da. Skikkelig gravesnesmål. Kan det bli bedre? Det er fremdeles unntakstilstand, både i FKH og samfunnet ellers. Einar tenker matauk og har klart å skaffe seg sette poteter. Cirka en fot i middel, det lærte jeg bare guttene, ikke bestefar min. Nei, det er for å matauke. Det er jo... Det blir egenforsyning, det er det sikreste som er. Det var jo ikke mulig å oppdrive settepoteter. Hele Haugalandet hadde jo kjøpt opp alle. Jeg tror det er poteter i hver eneste hage fra Skulesnes til Bømlafjorden. Sånt. Det får holde det. Så har jeg der og der, så da har jeg julemiddagene bare i hvert fall. Det er tøffe tider, både for supporterne og FKH. Får vi heller ete skrelle i år. Nei, du må ta næring etter tæring. Det er jo et gammelt godt ordtak. Men det funker alltid. Så vil det vise seg om at det blir åpnet for publikum. Så da vil det jo dette en tilskuerpenger. Så jeg synes de har vært kreative. Han Jon Harald har vært gysla kreativ og fått det til. Og det lover godt. Bare de kan begynne å springe til balen nå som vi sitter og ser på dem, så det blir det kjekt. Jysla kjekt. Får vi legge ut revasaks i tilfelle det kommer noen potetetjuver på høsten. Ja, ja. Da har jeg planta. Så. Da er det bare til å la tid å komme. Yes. Spillerne er tatt inn igjen og har begynt å trene med strenge smitteverntiltak. Kristoffer Velde må sjekke tempen før han går på banen. Jeg personlig har jo, jeg bor for meg selv, jeg har bil, jeg har regninger å betale. Sant? Så det var litt sånn, du må snakke med NAV, du må søke om ditt, du må søke om datt, du må ha kontroll på økonomien, du vet at det ikke kommer lønn til den og den dagen. Sant? Du må på en måte planlegge alt selv. Kanskje være enda litt forsiktig med pengene du bruker, så jeg kjente veldig på det. Det var, faen, gå i konkurs denne måneden her, liksom. Du kunne ikke skjemme deg vekk med de pengene du fikk av NAV. Så, nei, det var, den biten var litt sånn kinky, men sånn psykisk, det er ikke å spille fotball. Det var tøft det også, altså. Selv om jeg hadde muligheten til å gå og trille for seg selv og være 2-2 og 5-5 og sånn, så det var en tøff påkjenning. Du merker på det når du ikke har en jobb å komme til en stadion der du spiser frokost og lunsj med lagkompisene dine. Sant? Så du mister egentlig alt du har, så å si, i hverdagen. Så ja, nei, det var dumt, altså. Det var en tøff periode. Nå er det bare dager igjen til sesongstart. Det er spente stemning på trening. Det er en annerledes sesong for alle lag i Norge. Så får vi se hvem som har taklet denne perioden på best mulig måte med trening og alt det der inne der. Så det blir spennende. Det blir noe helt nytt. Så kanskje noe ekstra glede å sitte og ja, tror det er mer spenning rundt det egentlig. Så det kan bli et fyrverkeri i denne sesongen. Det kan det. Ja,
Roy, du kan komme tettere på, så at du slipper det så vanskelig å treffe. Og så kan dere bruke begge beina. FKH er mer enn et eliteserielag. Gatelaget trener to ganger i uka. Her er det flere som ikke vil gå glipp av treninga, og har møtt opp hele våren. Jeg gir meg god livskvalitet. Blir godt glad. Føler jeg i hvert fall gjort noe godt for deg selv. Og så er det samme å lære og få nye venner og et sunt, litt sunnere nettverk, selv om vi har mange har vært i samme båt med rus, alkohol, psykiske problemer, eller hva det skal være. Jeg har vel vært så mye narkotika som har ført meg ut for samfunnet. Jeg var egentlig en veldig aktiv fotballspiller. Så det er derfor jeg er veldig glad for å være tilbake igjen i fotball, hvor mye det gir meg. Jeg har vært så mye borte i alt på narkotika, jeg har vært avhengig av heroin og hatt overdose og fått unger og glidt vekk fra unger og sånt, så det er ikke noe bra det rusen gjør. Jeg føler jeg kanskje god der og da, men i lange omløp så bryter det kraftig ned. Dette mer og mer vekk fra samfunnet, og det er jo derfor det er viktig med sånne tilbud som det. Kjentlig, vi må jobbe 3 og 3, for det er spallene der borte, så må alle 3 skyver den veien, sant? Det er noe å kunne si at jeg er helt rusfri. Det gjør meg veldig masse. Å ha et sånt tilbud, men prøver å komme ut igjen i samfunnet, jobb og sånt, så er det viktig å ha noe å gå til. Og da er jo dette tilbudet i hvert fall utrolig bra. Jeg trenger en plass der en kan få omsorg og bli sett og kunne ha det gøy og le og ja. Å være seg selv, og ja. Dere er spissa! Oi, oi, oi! Denne gjengen med gamle fotballspillere savner virkelig livet på stadion. De stiller som medhjelpere under lunsjen til spillerne og løser FKH-problemer over kaffen etterpå. Vi har hatt godt Haugesunds jævlig. Det har vært tragisk dette her, for at vi savner jo både fredagen og ikke minst de dagene vi jobber på kjøkkenet. Vi savner spillerne, vi savner hele miljøet. Det er liksom noe som er vekk fra kroppen. Og det synes jeg er trist, men nå håper jeg bare at det kan løse seg. Så det har vært en ja, du kan jo spørre kronen til mennene hvordan de har det. Så du har det sikkert like vanskelig som oss. Nei, det har vært tøft, det har vært tøft. Klubben ligger jo i hjertet, og vet de sliter, vet du, men de skal jo ha penger inn og alt sånt. Så det har vært en kjipe måned, det har vært kjipe måneder. Men nå håper vi at det kan ordne seg. Det har jo vært trist, vet du. Det er jo klart. Vi elsker jo fotball, og vi elsker klubben, ikke minst. Men klubben ville jo eksistert, og den står, om det ikke var kamp eller ei, altså. Men det er klart at økonomien, den bekymrer meg. Jeg savner lunsjen, selvfølgelig kampene, det gjør jeg. Så det, men det går. Vi lærer oss til det, med gamle guttene, vi klarer egentlig å stå an av. Så det går bra. Hvor mye tror du spillerne savner dere gamle gutter, og dere som vet alt om hvor skapet skal stå på banen? Hva gjør det? Nei, jeg vet ikke helt egentlig det, men de protesterer litt der bak, men det er noe det samme. Men, jeg tror faktisk alltid at de ser frem til å kunne komme i gang igjen, sånn som oss. God morgen. Endelig litt normalisering. Ja, helt løye. Det blir et godt ord. Gikk over Risøybroen i dag. Fantastisk. Altså, helt blikkstilt, så kommer røverbåten inn og skjer i sundet. Og du må bli også på vei til en sponsorfrokost eller partnerfrokost. Det er det bra. Endelig er det tid for smalltalk og frokost med sponsorene.
og business as usual med trykk på business. Vi merket, marked merket med en gang at næringslivet satte på bremsene. Det var som, altså hvis du kjører på, nå har jeg både kjørt på land med vanlig båt og med seilbåt. Forskjellen med seilbåt er at det stopper bom når kjølen treffer. Det betyr at vi får en stopp på inntektssiden vår, og da må vi stoppe det som går ut i andre enden for å vare lengst mulig. Men vi skal komme ut desember med en klubb som også er klar for fotball i 2021. Men det er ikke noe autostrada. Det kommer til å bli som å kjøre rundt Hesjadalen eller en eller annen humpete smale vei. Det kommer det til å bli, men vi skal klare det. Altså, vi har jo vært en partner til FKH i mange, mange år. Vi har vært med helt ifra starten av. Vi har vært med i både medgang og motgang, og vi vet at motgangen kommer jevnt og trutt. Men vi tenker langsiktig, vi skal være med fremover. Og det tror jeg er viktig for klubben, at de vet at de har solide partnere med seg, og der skal vi være med. Livet på stadion presenteres av Haugesund Sparebank, Puro Hotels og lokale sponsorer.